det var utrolig morsomt. Jeg fikk jo med meg fra Kristin startet, og jeg så bare hun gikk tidenes løp, og så fortsatte sånn på alle de andre etappene også. Så visste jeg at ja, da var det min tur til å gå bra, så ja, jeg visste at jeg hadde henne på slutten, så da var det bare å henge på inn. Og jeg fikk kjørt taktikk, og hun lot meg gjøre det, så da var det ikke så, ja, da gikk det sånn ut. Det betyr veldig mye. Vi har vært et kjempelag i hele år sånn, på juniorlandslaget og hatt det utrolig morsomt på samlinger. Så det er bare ekstremt morsomt at vi lykkes sammen.